We hold these truths to be self-evident, that all men are created equal, and behold of them the self rights. Endowed by the... Jeg tror jeg skal ta det, men det blir enten Churchill-aktig eller australsk. We hold these truths to be self-evident. At all men are created equal, and endowed by the creator, which certainly are edible rights. We hold these truths to be self-evident. Hei, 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 og velkommen nok en gang til denne fantastiske historiske podcasten Den gang da. Mitt navn er som vanlig Henning Mortensen. I dag så skal vi snakke om America, USA, landet med de frie og de modige. Med meg har jeg som vanlig min kompanjong Jørgen Lie. Velkommen. Hei, takk, takk for at jeg fikk komme. Går det bra? Ja, det er da du alltid skal svare ja, ikke sant? Det er da du skal svare ja. Ja. Hvis ikke så er det ikke så... Lytteren er nok ikke så interessert i å høre på det, hvis Nei. Det ikke går bra. Nei, så da sier jeg ja, jeg. Ja. Hva er ditt forhold til US of A? US of A? Jeg tenker jo bare på Rocky, selvfølgelig. Og filmen med bokseren. Ja, han er den eneste amerikaneren du har som en kulturell referanse. Ja. Ja. Ja, men det er jo en av veldig mange, for min del. Kanskje den viktigste. Ja. Jeg tror de aller fleste har et forhold til USA, nettopp gjennom populærkultur. USA er jo et mektig land da, nå blitt. Ja, og vært lenge egentlig, ser. Ja. Ja, og der kommer siste mann, vår edsvorene mann. Hei Hans. Hei, hei. Hans Rosvold Hontvedt, velkommen. Takk for det, Henning. Dette er rett og slett fordi Hans glemte lydmaskinen, og så klarte ikke jeg, Jørgen, å vente med å begynne å spille. Nei, det er jo live det her, så vi må jo... Ja. Tilnærmet live. Ja. Så det er live hver gang dere hører på det, så er det live. Vi kommer her. Ja. Vi har nettopp nevnt at temaet for i dag er Basa USA, men temaet er jo hvordan USA ble den stormakten er. Altså, jeg tenkte fra de ble en stat til sånn cirka Første verdenskrig. Kan vi ikke prøve å se litt på 1800-tallet, for å si det sånn? Ja, det er bare noen 100 år å snakke om, eller 150. Det går bort. Det er ikke så, det er ikke så mye som skjer. Nei, men det er ikke så gammelt dette landet. Nei, det er ungt i sjelen og ånden. Europeiske venner. Men jeg må spørre deg, Ånda Hansen, nå som du kom og har fått satt deg ned, for å prate deg litt inn. Hva er ditt forhold til USA? Det er en kulturbærer uten sidestykke på mange måter for oss her i Vesten. Det er definert mye av ungdomstida mi i hvert fall, som kulturnasjon. Selvfølgelig har man visse antipatier, kanskje også, hvis man er vokst opp i et samfunn som er ganske annerledes enn det amerikanske. Ja. Og jeg var jo beinhard kommunist i min spede barndom. Ja, barndom og barndom. Du var, 69. Du var barnekommunist? Ja, Nei, det var jeg på ingen måte, men jeg tror i ungdommen da så var jeg litt radis da, og da var man i opposisjon til USA. Men jeg har jo funnet ut det at det er mye bra der også. Jeg var også i opposisjon, men jeg hadde problemet at jeg også spilte grunge rock. Ja, og det kom jo fra Seattle, og det er jo grunge-ens vugge. Mye som kommer fra USA som er bra. Jeg spilte jo russisk balalaika, så for meg passet det. Det var lettere å gå til kommunistisk. Det falt liksom, ja, så hadde jeg skinnpels, det falt liksom mye mer naturlig for meg. Å gå mot øst da. Er ikke det en sånn neoplasme, pleonasme? Dobbelt sider, skinnpels? Ja, er ikke det to? Ja, det er kanskje det. Det er jo en tosidig sak da, for det er skinn på den ene siden og pels på den andre. Ja, sånn er det. Det var Russland, det skal vi ikke snakke om nå. Ja, det var Russland, nei, vi skal snakke om USA. Og som jeg nevnte, litt fra USA blei et land til rundt Første verdenskrig. Etter Første verdenskrig så er jo USA virkelig etablert seg som en verdensmakt. Kommer inn med brask og brann. Men for å begynne litt i den spede begynnelsen da. USA, som vi kan kalle det, som det da heter, var jo i utgangspunktet britiske kolonier. Og da er jo spørsmålet, hvordan gikk det som var 13 mer eller mindre selvstyrte, men underlagt av den britiske kronen, kolonier, til å bli The United States of America. Ja, nei, altså vi har jo i utgangspunktet en kolonisering, britisk kolonisering først og fremst kanskje, langs østkysten fra begynnelsen av 1600-tallet. Ja, det var kortest dit. Ja, det var kortest dit til østkysten. Og som du sier så vokser det fram totalt 13 kolonier, pluss at du har selvfølgelig områder som ikke er dominert av britter, men av spanjoler, franskmenn, og så videre. Men så har du litt variasjon internt her også, det er litt interessant, fordi vi kommer sikkert til å dekke litt borgerkrig og sånn ut på 1800-tallet, og forskjellene på nord og sør etablerer seg allerede i tidlig koloniseringsfase, fordi du har
sørkoloniene med mange folk som tidligere var adelige fra Storbritannia, og som drev med plantasjer, gjerne med slavehandel også. Og så var det nordlige koloniene med handel og bønder, ja, og, det var, og puritanere, mye kristenpuritanere. Det var jo slaver der også, men de hadde litt andre arbeidsforhold, ja, ettersom det ikke var så mye plantasjer. Ja. Hvis du går lenger nord, så er ikke klima helt bygd for det. Men før vi kommer dit, altså disse 13 koloniene, ja, var brittiske. Er ikke det greit å være brittisk, da? Jo, ja, mye fint, og te og kultur. Og det var veldig greit. Helt til man på en måte går, ja, skal vi si midten av 1700-tallet, så får man en, skal vi våge å påstå, en sånn amerikanisering. Altså at man får en sånn økt selvstendighetstanke i det som senere skulle bli USA, at vi er noe annet enn en briter. Og mye av problemet var jo at det var et stykke fra Storbritannia, og man opplevde også at handelen skulle jo gå via Storbritannia, altså at man skulle handle via Storbritannia. Så begynte koloniene å handle seg imellom, og så opplevde man vel at den britiske kronen, eller den britiske tronen, heller ble en hva skal jeg si, en ballast. En ballast, takk. En tomme, bare hyggelig, bare hyggelig. Ja. Hvorfor skal vi handle via Storbritannia, og vi ikke kan handle med hverandre? Det skal jo også sies at britene, de tvang jo, de ønsket jo å ha monopol, så de nekta jo sine egne kolonier å kjøpe fra noen andre enn seg selv, ikke sant? Så, ja, de tvang fram salg, og så skattla ganske hardt. Ja, og også det var jo tollbarrierer da, som gjør at man ikke kunne handle uten å tape penger på det. Britene hadde jo økt skatten også drastisk etter sjuårskrigen antageligvis. Det som kalles sjuårskrigen, eller French Indian War i Amerika, fra 57 til 63. Der har du en krig mellom Frankrike og Storbritannia, som også utstyrer seg. Ikke 7 år? Hæ? Ja, det er jo faktisk ikke 7 år. 57 til 63, nei. Nei. Ja, du tenker på at det er 6 år. Ja, ja, sånn, det heter 7-årskrigen, altså, helt rett, ja, litt som 100-årskrigen som var til 126, ja. Men det er uansett en krig mellom Frankrike og Storbritannia, som også blir utspilt på det amerikanske kontinentet, ja. Der, og krig er dyrt. Krig er dyrt. Krig er så dyrt. Det her ser vi jo hvordan Frankrike preger seg også. Og det blir en egen revolusjon der senere på grunn av skattlegginga, men det kommer vi kanskje tilbake til en annen episode. Britene erobrer jo en del franske områder i nord, Kanada og så videre, under den krigen. Men det blir dyrt for britene dette her, og de begynner å skattlegge enda mer i koloniene. Ja, fordi de vil ha tilbake litt penger, eller de mener jo at de har brukt mye penger på krig, vi trenger penger tilbake, og skattlegger da disse amerikanerne som føler at ja, men vi er jo ikke... Det er ikke noe forhold til den britiske styresettet. Vi skal huske at det er 3 millioner mennesker jeg snakker om i 1776, omtrent. 3 millioner amerikanske kolonister med relativ selvråderett. Hvor mange var de i Storbritannia på samme tid? Jeg vet ikke om det var flere. Men uansett, også er det, la oss liksom tenke oss avstanden da. Det tar ukevis å komme seg over med båt, som er den eneste muligheten. Og hvis man kombinerer den økte graden av selvstendighetstanke med hvorfor i verden skal vi handle med kronen, ja, når vi kan tjene like godt eller bedre på å handle innbyrdes. Og hvordan kan vi være underlagt lovgivningene til Storbritannia når vi ikke har noe vi skulle ha sagt i parlamentet? Og der kommer vi til det store sitatet, no taxation without representation. Ja. Og det handler om at de som bodde i fremtidig USA, de var jo ikke representert i det britiske parlamentet, så de hadde ikke noe å si for statsutvikling eller lovgivning eller noe som helst, så de mente at ok, da skal vi i hvert fall få en plass i parlamentet. Det fikk de ikke. Det fikk de ikke. Nei. Så det er snakk om folksuverenitet her, at folk har rett til å lede sitt eget land, og brittisk monopol fører til misnøye, og så begynner man å boykotte britiske varer. Det er liksom det første opprør. Ja. Og det, er det Stamp Act? Er ikke det? Stamp Act er jo en av dem, men det er jo, hva skal jeg si, en av de viktigste irritasjonsmomentene i hvert fall. Ja, for det er jo at alt sånn trygt og sånn skal ha et slags stempel på seg, og det koster selvfølgelig penger. Ja, det er alt avgifter. Ja, og da blir man jo forbanna på de som skriver mye, og det er jo sjeldent lurt, de som bruker mye papirer. Da blir jo de forbanna, og så samler man seg, og det er jo en slags felles organisering av de 13 koloniene da, i stedet for å bare jobbe mot hverandre, så samler de seg om en slags felles motstand mot nettopp Stamp Act, og da i sum den britiske tronen. Nettopp. Så er det en sånn koordinert, en slags første koordinert samling mot nettopp britene. Da. Det er sånn klassisk samles mot en felles fiende. Det gjør det, og det sånn som jeg og Hans gjør når du ikke er her. Når jeg ikke er her, så dere snakker sånn om det. Bonder vi over å snakke dritt om det. Ja, og det Hans ikke vet er at vi starter å... Å nei, du vet, jeg får komme ned. Unnskyld. Nei, ikke. Ja, britene ga ofte etter en stund i hvert fall, men så toppet det seg for dem også, og de begynte å
begynte å slutte å gi etter, hvis det går an å si. Så innfører de det som kalles coercive acts i Storbritannia, og fra amerikanernes side intolerable acts, altså uholdbarlige, uholdbare skatter. Ja. Det er Massachusetts blant annet, som er den desidert viktigste kolonien, kanskje den største og mektigste, mister en del selvstyre og historiske rettigheter. Det er her Boston er. Og da kommer vi kanskje fram til et ganske viktig punkt. Ja, hvis dere husker historieboka fra ungdomsskolen og videregående, så er det jo selvfølgelig Boston Tea Party. Boston. 73. 73. 17. 73. Ja, greit. Ja, hvor det er rett og slett et resultat av sivil ulydighet, hvor man... For terror. Ja, hvor man dumper last derav te i sjøen, utkledd som indianere for anledningen, som en slags protest mot skatt. Ja, ja. Og det høres jo ut som en litt sånn leken protest, men det handler jo, det ene er symboleffekten, det andre er at det faktisk er ganske store verdier i teen. Det er mye penger som går tapt her. Dette her skaper også en kjedereaksjon, og man blir redd for de brittiske represaliene for dette her, og så fører det til en del oppstandelse av forskjellige folkehærer i flere av koloniene, sånn at det fører til masse oppstand, da, og at flere folk begynner å mobilisere seg og skape hærer rundt omkring. Så gjennomfører man, i forbindelse med det du snakket om, Henning, med samlingene, at man begynner å etablere seg i fellesskap, så har man The First Continental Congress. Det er 5. september til 26. oktober 1774. Altså første samlingen der man samler representanter fra de forskjellige koloniene for å ta problemer med denne coercive act, som jeg nevnte i sted. Men her blir de da ikke møtt med forståelse fra britene, og det er nok en feil britene gjør. Men her, dere nevner jo mye her om økonomi og penger og skatter, men jeg mener jo å ha lest og fått med meg at det er jo litt med sånn opplysningstid og ideal, noen frihet og individuell tenkning, og er ikke det, er det viktig her også? Jo da. Det er noen frihetstenkere som er inspirasjonskilden her. Og no taxation without representation er jo en opplysningside, altså folkesuverenitet. Folkesuverenitetsprinsippet, at mennesket er all men are created equal, sånne... Naturretten. Ja. Altså man har visse rettigheter fra naturens side, mener man da, at man har rett til, ja, hva har man rett til egentlig? Man har rett til eiendom, man har rett til å bestemme over sitt eget liv og så videre, og man skal ikke styres av lover som man ikke selv har vært med på. Nei, ja, folkestyret. Det er jo opplysningstidens tankegods. Og den ligger jo litt i bakgrunnen her, ja. Ja, hva er det? Nå har de liksom kastet noe te på sjøen, litt redd for hva britene kommer til å si. Britene blir litt forbanna. Ja, og så blir det krig da. Ja. Ja. Og den krigen, mange tenker at det er en uavhengighetserklæring, og så blir det krig, men krigen er jo i gang før det. Krigen starter 19. april 1775. Holdt jeg på å si 1975 faktisk, fordi vi har blitt forvirret av bare 75. Ja, så feil kan man da. Så 19. april 1775 så har du en full krig, og opprettelsen av en felles kongress. Kongressen tar kontroll over de forskjellige hærene rundt omkring og har en felles hær, setter inn George Washington som general, fordi han er en samlet dyktig type. Commander-in-chief, og han blir etter hvert også president, men det er jo ikke før de har blitt et selvstendig land. Og den krigen fortsetter, og den fortsetter, og man jobber fram mot, eller altså gjennom krigen og underveis, så jobber man også med en uavhengighetserklæring. Thomas Jefferson har vært i Europa og får lest seg på opplysningsidealene, og 4. juli 1776 så er den klar, og her har du da de 13 koloniene sør for Kanada som erklærer seg uavhengig gjennom denne uavhengighetserklæringen. We hold this truth to be self-evident, that all men are created equal, that they are endowed by the creator with... Og dette her blir australsk med en gang. And that by the creator, by certain, with certain unalienable rights, that among these are life, liberty, and the pursuit of happiness. Det blir en blanding av Churchill. Dette her kommer jo virkelig... Pursuit of happiness! Her kommer jo opplysningstiden inn, ikke sant? We hold this truth to be self-evident. All men are created equal. Altså, disse er selvinnlysende. Alle menn er skapt like. All menn, ja, det er vel ikke alle menn. Men, nei, vel menn men over... de fleste menn over en viss alder og en viss eiendomsinntekt. Men de er klær jo sitt nye land. Ja. I frihetens tegn, de skal stå opp fra tyranniet, fra den britiske, tredrikkende, skjevtennede
undertrykkende fare. Nå er vi et eget land. Mm. Og det er de kaller seg selv det fra 76. Britene anerkjenner jo ikke det helt ennå, men de får støtte fra Spania og Frankrike. Ja, ikke britene altså. Nei, USA. USA. Ja. Og for Frankrike og Spania har jo vært i konflikt med britene i mange år, og synes det er kanskje greit å støtte USA i stedet. Ja, litt sånn din fine er min fiende ja, altså, man skal ikke underdrive den der, jeg får en fellesskapsfølelse av at vi har felles fiende. Ingen måte, og fransk og spansk støtte fører til at, USA klarer seg bedre og bedre, og brittisk nederlag og fred kommer da i 1783, og da må britene anerkjenne USA som selvstendig. Ja. Så det er jo på en måte den ekte 7-årskrigen da. Nei, 8-årskrigen da, om du vil. Ja. Men det er jo interessant å se på en måte et land bli til på et nytt kontinent. Ja. Gradvis, men sikkert. Det høres jo fint ut alt dette, men de er jo ikke enige internt heller. Nei, og det skal man jo se senere at... Ja, det er viktig å huske på også at dette her er de 13 første statene. Det er en liten sånn... Stripe på østkysten, og det er jo det er et enormt kontinent igjen som ikke er kolonisert av den hvite mann, men som jo vel likevel er, altså spanjolene har store områder, og den franske kongen har store områder, Louisiana blant annet. Ja, det kommer vi tilbake til. Ja, for det her, spørsmålet er nok at de har jo nå erklært seg, 1776 erklært seg selvstendig, vi er et eget land, joho. Fred 1783. Ja, i 1783 så er det Paris, ble det skrevet fredserklæring, og så blir det fred, og britene anerkjenner disse 13 koloniene som en selvstendig nasjon, og så lager man jo en lov, en grunnlov. 1787, 17. september, James Madison, ja, som skriver det, og er egentlig ganske radikal sånn for sin tid. Ganske radikal, den er jo det, men allerede her ser du jo stridsspørsmålene i amerikansk politikk dukke opp, fordi det er uenighet om man skal ha en konføderasjon eller en føderasjon, altså om man skal ha en haug med stater som er veldig uavhengige, eller om man skal ha en føderasjon der du har en sentralmyndighet som kontrollerer statene. Mm. Det ender jo opp som en føderal republikk da. Man velger George Washington som president, men man har likevel ganske stor frihet i de individuelle statene. Ja, for det er jo litt sånn i forhold til norsk, altså Buskerud har jo, og Akershus er jo i en viss grad noe de styrer selv, men staten i USA har jo ganske mye mer selvoverrett enn det fylken i Norge har, da, ja, for å si det sånn. Ja, nettopp. Og du ser jo... Det er kanskje bedre å sammenligne med dagens Europa, hvis man skal si at Europa er et slags samlepunkt. Ja, under EU, da. EU, som om at staten har en stor grad av selvstendighet, men de er stadig pålagt EU-direktiver, da. Men, du kaller det United States of America, det bare navnet tilsier jo at det er en samling av stater og ikke bare ett land. Men du har helt fra starten av ideen om checks and balances, altså at du skal balansere ut makta til statene med makta til sentralmyndigheten og sånn. Og det er uenigheter, fordi altså folk i sørstatene ønsker nok delvis mer statlig frihet. Nordstaten er i større grad preget av en idé om at det er sunt med kontroll fra sentralmyndighetene, og vi ser at konfliktene her begynner å trappes opp også. Men hvis vi går av disse 13 statene, det er jo fryd og gammel, men hvordan går det fra å være 13 til å bli 50? Hvis noen skulle være 10, det er 50 stater. Ja, ikke 51. Ikke, eller 52. Eller 48. Så hvis dere har litt enkel flaggekunnskap, så er det representert i det amerikanske flagget, som stadig har blitt oppdatert etter hvert som staten har blitt... Begynt med 13, ja, 13 striper og 50 stjerner. Ja. Så hvis vi skal liksom ta for oss et par holdpunkter, så kan vi starte med Louisiana Purchase i 1803, hvis det er ok. Det er fint å starte. Det er jo et enormt område, større enn de 13 opprinnelige statene, hvis jeg ikke husker feil. Jeg tror det er 15 av dagens stater, ja, dekker det fransk Louisiana. Og da nærmer vi oss på en måte midtvesten, altså midtpunktet i det amerikanske kontinentet, og det er Arkansas, jo Louisiana ligger jo i navnet, altså etter den franske kongen Louis Ludvig, som ja, vi sier på norsk. Og Frankrike var et land som slet økonomisk etter revolusjonen, og i Napoleonstiden så Napoleon og Frankrike gikk med på å selge seg ut, rett og slett. Ja. Så de solgte Louisiana distriktet til de amerikanske statene. Ja. Det finnes noen tall på hvor mye de betalte. Jeg lurer på om det var... Jeg har det her. Du har tallet, ja. 11.250.000 dollar. I dagens valuta, 237 millioner dollar. Det er veldig lite. 20 dollar per acre eller noe sånt, det er ikke veldig mye. Ja, jeg tror det er enda mindre også. Jeg tror det er noen latterlige summer, for det er så store områder. Det er litt artig. Jeg har vært i Louisiana, og den French Quarter New Orleans, jeg vet ikke om noen kjenner til det, men det er jo tydelig mer sånn fransk-inspirert kultur, da. Og det synes jeg er litt kult. Hør på navnet New Orleans.
Orléans. Og når jeg kjørte bilen i, kreolsk kultur. Ja, kreolsk kjørte bilen i USA. Så var kjørte bilen i USA, det kjørte greit. Bil, var på vei til New Orleans da. Og da hørte jeg på radioen. Og da var det sånn, det var veldig artig, for det var sånn kreolsk musikk, det var sånn skikkelig hardbarka country, men på fransk. Oi. Med en sånn der chatalapepalapepule. Det var helt sånn der sprø. Jeg beklager til alle franske lyttere. Henning kan ikke fransk. Jeg kan ikke inn der. Men uansett så var det sånn chatten og chatalapepule. De sang bare jeg. Bonjour baguette. Parce que je le vis bien. Oui, oui, oui. Veldig rar opplevelse. Je le gole. Det er jo tydelig den franske. Baguette en tricotte. Den franske innflytelsen da, for det er jo et område som har vært fransk. Ja, det har vært fransk, vet du. Det har vært fransk. Og det er ganske franskt, fortsatt. Franskt. Det er det fransk fortsatt. Det er det Arkansas, Missouri, Iowa, Oklahoma er en del, blant annet, er en del av de statene der som lå innenfor fransk, Louisiana. Skal vi gå videre med flere purchases, for det er jo flere salg her. Det er så bra å kunne kjøpe seg land. Det er ikke så lett det lenger. Store områder. Store områder. Men, da Florida kjøper. Ja, det var det jeg tenkte. Først altså Louisiana purchase i 1803, nå skal vi til 1819, og da er det den spanske kronen som har lyst til å selge seg ut, litt fordi de sliter rett og slett med å holde kontroll. Skal dette her, etter Napoleonskrigen også, så landet i Europa er svekka, ikke sant? Ja, så spanjolene eide området som dagens Florida, og så eide en liten sånn tarm bort til dagens Nevada, Arizona og California. Og i 1819 så gikk da spanjolene med på å selge seg ut der, og prisen Husker jeg ikke, nei, jeg har også glemt å notere meg. Vi la oss ikke gjette på det. Vi gjetter ikke prisen. Mer enn 2 kroner. Men la oss bare registrere at USA som land, eller som federasjon, blir større og større og større. For ganske kjapt. Ja. Ja, og så er det vel en krig med Texas og Mexico? Eller om Texas ja, med Mexico. Ja, du har den meksikansk-amerikanske krigen i 6 og før. Ja, altså, og før det så får jo også Mexico sin selvstendighet i 1821. Ja, fra Spania. Men amerikanerne har kolonisert områder utenfor USAs grenser, og det her er litt viktig å tenke på at jo mer USA tar av landområder, jo mer vokser ideen om amerikansk rett til områder også utenfor det som er etablert som USA. Da. Så det ser ikke noe problem at de kan ta områder som ikke egentlig er USAs områder. Så de tar en del kolonier i det er hardt å tenke på med tanke på at de nettopp har brutt ut av fra en kolonimakt, og så tenker de, ja, da får vi begynne å kolonisere selv da. Ja. Uansett, det gjør det, og så blir det krig i 46, amerikanerne vinner, Mexico avstår av Texas, California og New Mexico, og dette er svære områder. Mm. Og nå skal de bygge gjerde. Nå skal de bygge gjerde. Ja, hvis denne podcasten eksisterer om et år, og det er valgt ny president, så bare håper jeg at den kommentaren bare er helt uforståelig. Ja, det, ja. La oss håpe det ikke blir noe for det. Ja, nå ble vi politiske. Veldig kontroversielt. La oss gå videre. Er det noe... Var det noen flere kjøp? Ja, vi har et kjøp til. Alaska, vet du. Ja, 7 og 6. Jeg tenker på det sånn rent historisk, så er det morsomt med enklaver, synes jeg. Altså land som er en del av et land, men ikke har noe fysisk kontakt. Liksom Karelen i gamle Sovjet. Ja. Altså man har et område som tilhører land, men som ikke er en del av det. Ikke som en øy, men som et landområde som Alaska jo er nå i dag. Altså, Kanada ligger jo imellom. Ja. Ja. Og Alaska var jo eid av den russiske tsaren, eller Russland, som også gikk med på å selge da. Her har jeg nei, jeg har ikke tallet her heller. Det var i 67 i hvert fall. Ja, men jeg mente hvor mye det kostet. Det husker jeg ikke, men det var heller ikke mye. Nei. Det var lite altså. Det var billig. Det var slik og ingenting. Jeg vet faktisk, kanskje han bare slapp unna med en slik. Jeg er litt usikker, men det er mulig ingenting. Kanskje både slik og ingenting. Men uansett, området ble faktisk, det var ganske stor kritikk, fordi man tenkte liksom, hva skal man med dette området? Ja, det var et godt poeng. Helt til man på slutten av 1800-tallet jo fant ut at det var ganske mye gull der, ja. I det store gullrøsje i Klondike, og ja, det som vi alle har lært om i Onkel Skrue og Donald. Men det ble jo ikke stat før i 1959 faktisk, det var under amerikansk kontroll fra 1867, og så ble det stat i 1959. Det gjelder jo Hawaii også, som ble stat i 1959, som er den siste staten. Da hadde det vært 60 år med amerikansk kontrollert territorium. Ja. Omtrent Amerika tok kontroll i Hawaii på slutten av 1800-tallet. Så da har du stilte spørsmålet for veldig lenge siden, Henning, men da har vi jo det som er dagens USA. Ja, så man har kjøpt en del og tatt en del, litt krig med Meksiko og litt sånne ting, og kjøpt av både Frankrike, Spania og Russland. Ja, det er ikke kjøpt Frankrike, Spania og Russland. Nei, men av. Ja, av ja. Og, men var det ikke folk der fra før da? Du tenker på urinvånere? Blant annet, ja. Det var det.
Er det lov til å si indianere? Jeg velger å si urbefolkning, amerikansk urbefolkning. Ja, det men det er fordi spørsmål. Jeg er så ekstremt politisk korrekt at jeg ikke tør. Det er det første jeg tenker på når jeg hører du snakke, Hans. Ja, jeg tør ikke å si noe annet enn amerikansk urbefolkning, men jeg synes det er fair. Er det politisk korrekt? Inni meg. Det er ikke greit. Kan jeg bare nevne, ja. Det er ikke greit. Nei, jeg skal ikke nevne det. Nei, unnskyld. Det er greit. Men altså, ja, det ble jo tydelig konflikt da. I utgangspunktet så hadde man jo hatt det greit sammen. Man hadde på en måte bare anerkjent hverandres landområder, men det øyeblikket USA blir selvstendig, og fienden som var Storbritannia, Frankrike, Spania, ikke lenger var fiender, men forholdet til dem begynte å stabilisere seg, så fant man ut at det var lettere, at man kunne ekspandere internt, og heller ha fiender i, ja, hva skal man si, det som man anså som mindre siviliserte folk da. Ja, for amerikanere gjorde det. Og forholdet mellom urinnvånere og USA var jo uproblematisk helt til det ble plassmangel. Ja, og man fikk behov for mye større områder, mer plantasjer, større farmer, og man, når Andrew Jackson blir president i 1829, så innfører han etter hvert en lov om flytting av urbefolkning. Ettersett at du skal flytte urbefolkning for å kunne få mer plass til det du trenger selv. Og her er det jo områder man har i utgangspunktet, men som urbefolkning har dominert da. Og man skal tvangsflytte dem. Dette handler blant annet om gullfunn, trykk opp på landområdet, spesielt i Georgia-området, så man skal flytte, urbefolkningen til, eller de som bor øst for Mississippi, flytter dem til vestsiden. Og spesielt en hendelse vi kan trekke fram, det er Cherokeene, som ble tvangsflyttet. Du får i 1830 avtalen om flytting, og så har du en, jeg er litt usikker på hvordan du uttaler, New Enchota, eller New Enkota, i 1835. Det er en avtale. Så dere skal tvangsflytte, altså til tross for at stammens ledere ikke har godkjent avtalen i det hele tatt, så skal du tvangsflytte Cherokee-indianere, og 46 000 blir flyttet på to år. Og det, det legger skjul på at altså, urbefolkningen da, blir jo trøkket ned over en lav stein. Ja, nå passerer vi konsentrasjonsleire, blant annet. Ja, militære styrker samler. Det er en krig i 1812 mellom Storbritannia og USA, faktisk. Ja. Det tar ikke så lang tid før en krig, og Canada er involvert der, og, som ender egentlig med at Storbritannia mer eller mindre selvfølgelig vinner. Sånn, mer, altså, de vinner slagene, men resultatet blir nada, ingen forandring. Ingen det skjer ingen, det er midt i Napoleonstiden og full opptatt med det og alt det greiene, men de som virkelig taper er jo urbefolkningen. Ja. For de blir jo drept gjennom Glasgow, de blir spilt opp mot hverandre, kriget, flyttet og rett og slett pløya ned, blir tatt litt i kryssilden. Når de prøver å hevde sin rett eventuelt, så blir de rett og slett stort sett meiene. Det er en ganske mørk flekk på. Det er mange folk der snakker om. Ja. Bare den der jeg nevnte Cherokee-flyttingen, Tårenes vei, der du totalt tvangsflytter på en lang marsj 15 000 Cherokeer i vinteren til 38, 1600 kilometer går de til vest for Mississippi, og 4 000 når de dør underveis av sykdommer. Så den er all men like stygge episoder i Europa på, i krigstida. Men, men all men are created equal er jo gjelder ikke alle. Det er viktig å slå fast. Det kan være en, det gjelder jo ikke slaver heller. Ja, slaver må vi også snakke litt om. Fordi det er også når vi er inne på mørke flekker i historien. Ja, det er klart det er viktig, fordi det ene er jo de mørke flekkene. Det andre er jo at det er grobunn for, hva skal man si, konflikter internt i USA som bidrar til borgerkrig. Ja, skal vi komme inn på den også? Har du noen spørsmål, Henning? Som vi skal, altså, slaveriet, hva gikk det ut på? Slaveriet var først og fremst inkorporert. Ja. Altså, det var en del av samfunnet, spesielt i sør. Der har jeg faktisk noen tall. Ah. For i 1860, altså året før utbruddet av borgerkrigen, så hadde man i nordstatene, så hadde man i grensestaten mot sør, hadde man ca. 400 000 slaver. I sørstaten hadde man 3,5 millioner. Mm. Og så mot samlet folketall til sammenligning, så hadde man ca. 21 millioner i nord og 9 millioner i sør. Ja. Så det er altså over hver tredje person i sør er slave. Og man ser allerede at det er en skjevdeling mellom nord og sør, og konflikten kom jo i det den store presidenten over alle store presidenter, Abe Lincoln, gjennom sin valgkamp først går ut med at han vil hindre framdriften, eller altså framveksten av flere slavestater, eller mer slaveri. Da bryter det ut et antall stater i sør og sier, dette vil vi ikke være med på, vi vil ut av federasjonen.
Og så sier Lincoln på et senere tidspunkt at nei, nå vil jeg, altså jeg vil gå hardere til verk, så jeg vil stoppe slaveriet, og da bryter ut, er det 3-4 til, eller noe sånt. Det, ja, ja. Og da har man i praksis en enorm konflikt, som da, etter at Lincoln blir valgt, blir nødt til å slå ned på. Ja, og ja. Da, det handler jo mer, vel så mye om selvråderett og økonomi som om slavedrift i utgangspunktet, fordi det er sørstatene har drivet med råvareproduksjon, ønsker frihandel for å kjøpe varer fra Storbritannia for eksempel, mens nordstatene har stort sett fabrikker, ønsker å produsere ting selv, og de ønsker beskyttelse fra den britiske konkurransen, altså det vil si at nord og sør har kommet forskjellig ut av det gjennom industrialiseringen og begynt å bruke forskjellige, de driver med forskjellige ting, så slavedriften er helt klart viktig i sørstatene. Ja, fordi det har jo vært en konflikt lenge dette med slaveriet, det er ikke sånn at det, fordi på 1800-tallet, ja, nesten, det var jo også blant opplysningsmennene som skrev The Declaration of Independence, folk som mente at slaveri var feil, men som kanskje tenkte på det som en slags nødvendig onde, men etter hvert som 1800-tallet og sånn gikk, så var det jo veldig mange som var mot slaveriet, og det ble jo... Det ble jo en del stater som hvor det ikke var lov. Ja, og husk at i Europa og de europeiske koloniene i Latinamerika så ble jo slaveri avskaffet fram mot 1860-tallet. Mm. Så USAs sørstater var jo sent ute sånn sett. Ja, for du hadde jo det som heter Missouri-kompromisset fra 1820, hvor det ble en slags enighet om at vi skal ha lik fordeling av slavestater og ikke-slavestater, og at stater var vel nord for 36. breddegrad, unntatt Missouri skulle kunne ha slaver, nei, altså sør for den, ja. Og Missouri kunne ha slaver, mens alle nord ikke skulle være slaver. Altså det er et kompromiss, man, hvis dere er slemme, så må vi være snille. Ja, litt sånn, for å ikke skulle tippe skåla da, i liksom ja, forsamlingen. Er det liksom, var det yin-yang du tenkte? Ja, akkurat det. Sånn, fordi den konflikten var såpass oppe at man så at dette kunne bryte faktisk hele det samarbeidet da, fordi ja. Sørstaten hadde sine interesser i det å ha slaver, fordi hele økonomien var basert på landbruk og produksjon av bomull og en slavedrevet økonomi, og i nord så hadde de jo ikke det, de hadde industrialisert seg og fullt kjør, og man så da rett og slett et kompromiss da, det er jo litt fælt å si, men det man... Ja, men sett, hvis man skal forsøke da å se gjennom plantasjeeierens briller, altså hvis man har på en måte som forutsetning at slaveri er greit, ja. Og det på en måte er det du baserer din inntekt og økonomi på, så skjønner jeg at motstanden er stor. Men man kommer jo i voldsom konflikt med tidens tanke da. Fordi menneskesynet hadde begynt å endre seg, ikke sant? Menneskesynet om at der er ikke mennesker, der er eiendom. Det er jo i ferd med å endre seg på det tidspunktet her, ikke sant? Det er interessant at det skal gå enda 100 år før borgerrettighetene blir noe av. Ja, altså, 1960-tallet. Fordi altså, 9. mai 1865 så er borgerkrigen over, unionen, altså nordstaten seirer, slaveri blir avskaffet, og... Ja, Heldigvis vant nord. Det kan man gjerne si. Men det er jo den største krigen på amerikansk landjord. 620 000 døde soldater og et ukjent antall sivile, tror jeg. Og det var vel en av de største konfliktene, altså de mest dødelige konfliktene på 1800-tallet generelt. Det var vel Taiping-opprøret som er verre, og så har du... Jeg tror den er på andre plass. Jeg hadde døde på 1800-tallet. Veldig, veldig, veldig mange som døde. Og så sier man at det er liksom... I utgangspunktet i rått parti da, nordstatene var overlegne militært og ressursmessig, så en historiker eller var det en eller annen som uttalte at nordstatene slåss med en hånd på ryggen, at hvis det hadde vært tøffere for oss, så hadde de trått til med to hender og knust dem raskere, men de satsa på mer utmattelseskriger. Og det var kanskje lettere oppbildende i sørstatene, fordi det hadde jo vokst en slags sørstatisk nasjonalisme. Helt klart. I større grad, fordi nordstatene jobbet for å beholde federasjonen, beholde staten, og da beholde nettopp de som prøver å slå seg ut. Kampviljen er kanskje sterkere blant sørstatene som ser det som at de kjemper for sin frihet, da. Men helt klart i historiens lys kjemper på feil side. Når det gjelder slaveri og... Ja, og jeg vet ikke om jeg skal trekke linja for langt, men det er jo fortsatt noe som eksisterer. Altså, hvis man ser sørstatsflagget, så vet man at det har visse symbolverdier, da. Som ikke jeg forbinder med så mye positivt. Nei, men som er utbredt i visse kulturer.
I hvert fall i mitt fylke, Østfold, der er det ganske utbredt. Ofte i bakvinduet på en bil. Ja. Dukes of Hazzard. Ja, Dukes of Hazzard. Det ikke General Lee, den der bilen de ser fra, som jo sørstatsgeneralen. Robert, Robert Lee. Det. Så det jo ikke helt... Men det jo positive ting også. Altså, etter dette her så vokser jo Amerika seg sterkt, fordi altså, USA da, de får jo samling etter borgerkrigen og en kraftig økonomisk vekst, fordi nå kan de konsentrere seg om ytre fiender. Bortsett fra sørstatsplantasjeierne, de går det vel dårlig med en liten periode. De går dårlig med en periode der. De blir vel nærmest ruinert. Litt sånn det har de bare gått av, tenker jeg. Det er vanskelig å ha sympati, sånn i hvert fall når vi sitter her i et flott lite studio med mikrofonen. Ja. Altså, hvorfor skal vi tenke at det noe synd? Når man har grått ut mennesker. Hvite overklassen klarer jo å få makten i USA også senere. De bygger seg opp igjen, dessverre. Det gjør de, ja. Men ja, Abraham Lincoln, han blir jo skutt også, han. Ja. Det, han har en måned ut i andre periode, så blir han jo tatt livet av på teatret. Ja. Det er jo en trist sorti for kanskje den mest respekterte presidenten i amerikansk historie. Vi kan Bort fra sørstatenes side på den tida, kanskje? Ja, det kan man si, men i flott og grell kontrast til årets valgkamp, så kan man si at her er den i hvert fall en samlende figur. En av de republikanerne som kanskje har vært samlende. Ja, det finnes jo flere av dem, Reagan kanskje, men ja. Men den amerikanske borgerkrigen er en forferdelig konflikt, økonomiske ulike tanker, og sørstaten ønsker å bryte ut, skape sin eget land, for å si sånn, og det er jo også en konflikt som dreier seg mye om slaveri. Heldigvis, sier jeg, vinner jo nord, og slaveriet blir oppløst, og USA består som nasjon. Men hva blir liksom den nye generasjonen, hva blir dette nye landets rolle i verden? Hvordan forholder verden seg til dette landet, eller hvordan forholder dette landet seg til verden? Fra når, tenker du? Etter, ja, liksom fra den første ilddåpen der da, med borgerkrigen og andre halvdelen av 1800-tallet. Ja, hvis vi skal snike oss over på mot århundreskiftet, så blir jo USA en verdensmakt på sikt. Tar del i både konflikter og økonomiske prosjekter rundt Baut, med en ganske mange sterke presidenter, Theodore Roosevelt blant annet, som en hva skal jeg si, en annen klippe av en president. Han er spesiell, ass. Han vi et helt program til, for han er veldig sammensatt fyr. Kvegbom og... Nei, ja, vi skal ikke dit. Men uansett, hvis vi går over til Første verdenskrig og utover 1900-tallet, så er jo USA blitt en supermakt som på en måte blir et verdenspoliti, som de proklamerer fortsatt at de er, eller i hvert fall mener noen deler av verden at de er det. Men det er interessant, jeg vet ikke om du kjenner til han franskmannen Alexis de Tocqueville. Ja. Du kjenner til han, ja? Jeg kjenner til han. Jeg gjør ikke det. Henning og jeg har lest samme bok. Vi har lest samme bok. Ja, dette er for ofte sammen med meg. Ja, for tar jeg på, han sa rundt 1830 at han spådde at USA og Russland kommer til å bli de to store verdensmaktene. Innen et århundre. Innen 100 år. USA kommer til å ha 100 millioner innbyggere, og det hadde den. Pluss noen flere. Pluss noen flere. Fordi man så, det var jo en voksende kjempe i USA. Det kom masse folk. Ja, fra gjennom 1800-tallet. Du har Monroe-doktrinen som holder på, som sørger for at USA kontrollerer sine egne områder i Nord-Amerika, og måtte etablere det at all annen interaksjon i Nord-Amerika er fiendtlig handling mot USA. Mm. Og den kom inn 1823 allerede. Du har spansk-amerikansk krig på slutten av 1800-tallet, 1898, der Spania overtar en del av de spansk-kontrollerte områdene, Filippinene, Guam, Puerto Rico, og Cuba kommer under amerikansk beskyttelse. USA overtar de. Ja, USA overtar de. Og så får du krig mellom USA og Filippinene etter dette her, og USA kontrollerer disse områdene, så USA ekspanderer jo utenfor landegrensene sine også. Og ikke på... Kontrollerer jo fremdeles Puerto Rico. Det er litt, jeg synes det er så litt spennende med amerikansk historie, og på 1800-tallet er jo dette her med vi får, ikke sant, vi begynner med 13 kolonier, vi ekspanderer veldig Louisiana Purchase og Florida Purchase, og de kjøper masse landområder og får ekstremt mye land. Og så bygger de seg opp jo, plutselig har de masse land. Og så, hva skal vi gjøre? Jo, vi må ha folk, og det kommer folk en marsj fra både fjern og nær, alt jeg må si. Ja. Norge, kanskje spesielt, og Irland, som ble nevnt sist her. Og bygger ut, og så har de denne Homestead Act, blant annet, som gir veldig sånn fordelaktig
premisser for de som ønsker å slå seg ned og dyrke jorda, og du får jo nærmest et hus og et svært område så lenge du lover å bo der. Og, det og jobbe hardt. Ja, det er så store områder. Det er for eksempel som eksempelstat Oklahoma, som ble bare liksom frislipp på et tidspunkt. Det er jo mange gode historier om det, liksom at folk står ved grensen og midnatt, så er det frislipp. Løp inn og få deg en jordflekk. Og det er jo områder der fremdeles som ikke er tett på folka, og de har jo mye folk. Ja. Ville Vest nå er jo verdt å nevne å komme inn på her, ikke sant? Ja, det er ikke som før, altså. Litt lovløse 1800-tals cowboyen som ja, nettopp jobber med å slå seg ned og kultivere dette nye landet. Mm. Clint Eastwood har jo laget mye filmer om, men han husker jo perioden. Han var der. Han var ikke han presidentkandidat i 1860? Ja, jeg tror det er han. Han som tappte. Så USA, og mye av den amerikanske ånden føler jeg født liksom i den tanken, det å komme, bygge sitt eget land, bygge seg opp. Ja. Det er jo en sånn fremtidsoptimisme som har preget USA, og det, den, på en måte, den amerikanske kulturen veldig lenge, ikke sant? Vi kommer land of the free og skaper et bedre liv. Så lenge du jobber hardt, land så skal det gå bra. The American Dream og hele den der etterslepet. Jeg tror nesten det blir en USA del 2 her, altså, for klokka tikker. Vi har klokka, hvor lenge har vi snakket? Vi har hoppet lenge nok. For lenge. Så, Og du har ikke sett Jørgen sitter og plikker på klokka si. Jo. Han har ikke klokker, skjønner han, så du står på underarmen, og det skjønner ikke Henning. Vi har nemlig to ting vi må gjennomføre før vi... Det er sant. Ja, ok, men USA, America, fuck yeah, som vi avslutter med da. Er det det vi avslutter med? Fordi vi får heller fortsette videre. Neste en annen gang. USA er mye spennende å prate om. Ja, men det er et flott land. Dra dit hvis du har mulighet. Men da har vi ukens ord først da, Hans. Ukens ord. Kjære Hans Bass, Hans liten hersketeknikk, hashtag. Jeg håper dette her ikke er feil. Jeg håper dere der ute som kjenner til forskjellige uramerikanske språk kan arrestere meg, men jeg har funnet en side med relativt sett moderne uramerikansk slang. Det ene ordet her er chooch. Chooch? Tror jeg uttales. Eller, ikke hooch? Nei, chooch, med to ord, som betyr umoden mann som oppfører seg som en idiot. Er ikke det to sider av samme sak? Ja, kanskje. Eller så har du den litt mer kreative teepee creeper, som er en rundbrenner, altså en kar som beveger seg rundt. At de får, ja. Sniker rundt i teepeene. Og jeg vet ikke altså, om det er innenfor. Hvor har du finnet i dette? Det er en nettside. Det er en nettside, ja. Mm. Ja, det var veldig... Stå på internett, så må det være sant. Ja, jeg håper, jeg håper det her er ord som faktisk er i bruk, og at det ikke er sånn stereotyp framstilling, for det er ikke det jeg prøver på her. Nei, det driver vi ikke med. Nei, det er ikke det. Ja. Ja, men det var bra, Hans. Så typisk amerikanere drev med sånn stereotyp framstilling. Holdt deg i tematikken, det er imponerende. Det kunne jo vært et Eskimo-ord også, men det passer jo ikke. Det passer jo for så vidt det også, men nei, samme. Synes det var bra, veldig bra. Ja, nå, Tisse Cooper. Yes. Da er det tid for deg, Hans. Jørgen heter jeg. Beklager. Ja. Ukens gærning. Jeg liker at det er samme jingle på de to spaltene. Ja, ja. Jingle er nå skulle jeg selvfølgelig hatt ukens gærning i amerikansk forstand, for eksempel Donald Trump eller noe sånt, men jeg har valgt en gammel keiser. Nero. Kjenner dere Nero? Nero, ja. Keiser i Roma mellom 54 og 68. Jeg skal ikke dra ut dette, men la oss bare si at han er kjent for sin gale Mathias, og at han kanskje var en bedre skuespiller enn keiser, ifølge han selv i hvert fall. Åpna relativt lovende som president. Han hadde en gæren mor som drev og konspirerte og forsøkte å drepe alle kompaner og allierte, både før og etter at han ble keiser. Som endte med at Nero tok livet av selv til slutt. Etter dette så ble Nero mer gal og gal Mathias. Blant annet i 64, vi må selvfølgelig komme inn på det som det viktigste, hvor Roma brant, og mange historikere samtidig og senere historikere mente at Nero satte fyr på byen selv for at han skulle få plass til palasset sitt. Hvordan ellers skal du få plass til et palass? Nei, ikke sant. Og det er også beskrivelse at han satt og spilte lyre, altså et lite strenginstrument, mens Roma brant. Etter at Roma brant, mye fæle ting som skjedde, så trengte han en syndebok. Blant mange så valgte han seg ut de kristne. Og det er en historie som går at han langs Via Appia, altså den store veien inn til Roma, så stilte han opp de kristne på påler og satt fyr på dem. Som fakler, levende fakler.
uttalte også senere at han var skuffet over at de fikk såpass mye sympati. Han hadde regnet med at han skulle få sympati. Ja, nettopp. Ja. Så Nero, en hyggelig kar der altså, så på seg selv altså som en stor skuespiller og brukte stadig mer tid på å spille og synge enn å drive Roma stat. Tok til slutt faktisk livet sitt. Han ble jaget ut mer eller mindre, og uttalte i sin siste ord at nå har verden virkelig gått glipp av en stor poet. Eller noe sånt. Ja. Ja, nei, Nero er jo erkeeksempelet på enemakt gone wrong. Yes, så flott fyr altså. Ja. Da lar vi det være et eksempel etterfølge. Nei, kanskje ikke, men uansett. Du tenker på valgkampen? Skvinten over det, ja. Vi sier takk for nå. Vi håper dere har hatt en fin sending. Så ses vi om ikke høres. Vi om ikke så alt for lenge. Ha det bra! We hold these truths to be self-evident. Yeah. And look at the numbers. Look at the numbers.